En av de aller vanligste feilene blant dere som lærer norsk å bruke ordet vil alt for mye. Det vil bli godt med en fridag. Fotballkampen vil gå fint. Dessverre vil jeg ikke komme på festen din. Og grunnen til at man gjør denne feilen at man tenker at ordet will på engelsk blir vil på norsk. Men det stemmer ikke helt. Til å begynne med det best å tenke at ordet å ville betyr to want. To want. Altså, jeg vil betyr jeg har lyst til, eller jeg ønsker. Hvis jeg sier maten vil bli veldig god, så sier jeg at maten ønsker å bli god. Maten har lyst til å bli god, og det jo litt rart å si. Ordet vil betyr ikke alltid ønsker, men mitt råd til deg som lærer norsk å tenke sånn i begynnelsen. Tenk at ordet vil betyr want. Gjør dette i starten, helt til du har blitt mer kjent med hvordan nordmenn bruker ordet vil i andre sammenhenger. Da kan du begynne å gjøre flere unntak. Et annet eksempel som blir rart han vil ikke rekke toget. Her sier du egentlig at han ikke ønsker å rekke toget. Og det vel egentlig ikke helt det man prøver å si her, det vel? Spørsmålet blir da, hva skal du si i stedet? Jeg har faktisk 2 alternativer som fungerer mye bedre, og de faktisk ikke så vanskelige. Alternativ 1 å bare bruke presens i stedet. I stedet for å si maten vil bli veldig god, så sier du bare maten blir veldig god. I stedet for det vil bli godt med kaffe, så sier du bare det blir godt med kaffe. Skjønner? Se om du klarer denne. Hvis vi skal si I'll do it tomorrow, hva kan du si i stedet for jeg vil gjøre det i morgen? Si heller jeg gjør det i morgen. Jeg gjør det i morgen. Jeg vil gjøre det i morgen betyr at du ønsker å gjøre det i morgen. I want to do it tomorrow. Så vi bør altså heller si jeg gjør det i morgen. Det var alternativ 1. Alternativ 2 også veldig nyttig å kunne, og dette en liten frase som jeg egentlig skulle ønske jeg hørte oftere hos folk som holder på å lære norsk. Og det de 3 små ordene kommer til å, kommer til å, kommer til å. Maten kommer til å bli veldig god. Han kommer ikke til å rekke toget. Jeg må bare kjapt nevne at mange også bruker ordet skal litt for mye i sånne sammenhenger, og det heller ikke bra. Ordet skal brukes når subjektet har en veldig tydelig intensjon med det som skal skje. Så det blir også rart i mange tilfeller. Hvis du for eksempel sier han skal ikke rekke toget, så betyr det på en måte at han planlegger å ikke rekke toget. Så ikke si det. Si heller
han rekker ikke toget, eller han kommer ikke til å rekke toget. Han kommer ikke til å rekke toget. Maten skal bli god. Det fungerer litt bedre, men bare hvis du selv lager maten. Det er din intensjon at maten skal bli god. Hvis vennen din lager mat og du er gjest, så kan du ikke si maten skal bli god, men du kan heller si maten blir god. Jeg tror maten blir sykt god, ass. Uansett, nå vet du at gode alternativer til vil, når vi mener will, det er å finne et enkelt verb i presens, eller å bruke en formulering med kommer til å. Som jeg allerede har sagt, så bruker vi noen ganger vil, akkurat som vi bruker ordet will på engelsk. Et eksempel kan for eksempel være mange vil sikkert tro at dette er løgn. Dette bruker vi ofte da i sterke antagelser om framtida, ikke så langt unna det vi allerede har sett på, og jeg skjønner at det kan være forvirrende for deg. Likevel vil jeg si at såkalte native Norwegian speakers ofte har en sterk intuisjon om når ordet vil høres ut som ønsker, og at de er flinke til å unngå det når det høres feil ut. Derfor mener jeg at du som lærer norsk, som kanskje ikke helt har denne intuisjonen enda, bør unngå å bruke ordet vil hvis du ikke ønsker å si ordet ønsker. Da er det på tide med en liten test. Trykk på pause hvis du trenger å tenke. Er du klar? Hvordan kan vi si I think he will resign? Her kan vi si jeg tror han kommer til å gi opp. Jeg tror han kommer til å gi opp. Hvordan kan vi si he will lose his job now? Her kan vi si han mister jobben sin nå. Han mister jobben sin nå. Og så, hvordan kan du si I'll miss you? Her kan du si jeg kommer til å savne deg. Jeg kommer til å savne deg. Klarte du alle tre? Skriv til meg i kommentarfeltet. Hvis du liker å se sånne videoer som dette her, der vi fordyper oss i små enkeltord på norsk, så bør du se denne. I denne videoen undersøker vi nærmere hva nordmenn egentlig mener når de bruker ordet jo, og som du kanskje allerede vet, så bruker nordmenn ordet jo hele tida, så det kan være veldig greit å vite hva de faktisk mener.